Hei, som slasker og bitches. Sebastian Maloney her. Kisen som ikke har fått vanlig empati og medfølelse under morsmjelka. The dude with the capital D som ikke eier vanlig folkeskikk. Shit! Det er en skikkelig mega skip beg å ikke føle omsorg for andre mennesker. Det er så beyond fubar, ass. A.k.a. fucked up beyond all recognition. I dag skal jeg til fucking tannlegen goddamn dentist man. Håper ikke at alt blir screwed up. Og at jeg ikke tråkker i salaten, som vanlig. Jeg har sånn drøm om å være hyggelig og dritkoselig når jeg møter folk på gata. Håper jeg klarer å være game og dritkoselig i dag, som resten av Norges befolkning. Scheisse! Tjoho! Yeah! Sebastian in the house! Venter om, ass. Det er så jævlig fett konsept, ass. Hallo, gringo, what's up? Don't get up, man. Hei, hei. Så, kompis, hva er det som feiler etterhølet ditt, man? Nei, jeg skal bare inn på en liten kontroll, jeg. Wow, oversharing! Jeg bare kan legge ut som hele dentalhistorien din, Mango Boy, just making chit-chat, eit? Nei, jeg beklager, ja. Ikke beklag! Du trenger ikke beklage overfor meg. Behold selvrespekten din, Chewbacca. Sikker på at du skal til en veterinær, og du har mer hår i trynet enn folkeskimpansen Julius, som alle vil se. Nei, jeg skal til tannlegen, jeg. Det er bare en liten sjekk. Ja, bare en liten sjekk, han sier dem alle. For er det kjønnser som har spredt seg i trynet ditt, eller? Å ja, jeg mener trynet, ikke fjes eller ansiktet, hvor du ser det som en syke purka til tanta mi som bodde på gård. En purka til måtte avleve og skyte, for det var så støgg, hadde grise-AIDS. Jeg synes jeg klarte å holde en helt nice samtale med hårmonster på venterommet. Litt skjæring så ble det selvsagt, men så lenge ingen begynner å grine, så er det fremskritt som bare satan. For meg personlig, da. Ah, yeah! Så kom tannlegesekretæren, da. Det var kanskje ikke så elegant. Muligens! Skal vi se Maloney? What? Er det meg du roper på, eller Golden Retriever Face? Wow, du så vel kanskje ikke helt frisk ut. Hvis jeg skal prøve å være hyggelig, noe jeg jobber med til daglig, så skal jeg fortelle deg at du ser ut som horemamma Bente Lyons, støgge og feite og onde halssøster, før jeg har fått sminka seg og fått dagens første harsnade til kjepp og tequila-marathon kvelden i forveien. Wow, det var ment som et kompliment. Eit! Jeg tror du bare kan gå inn i tannlegen, jeg. Fuckery, fuck, fuck, fuck! Er vi Auschwitz, eller? Hva skjedde med vanlig høflighet, jeg? Unnskyld meg, Mr. Maloney. Tannlege Mengele venter dem. Hallo, Sebastian. Du kan jo bare sette deg opp i stolen, så skal jeg kikke på. Er det noe som sovner i badekaret, eller? Hello, Doc. Er det rynkefestival i byen, eller? Det har gått meg hus forbi double time, ass. Du ser faen meg som skamløpende til oldemora mi, og hun har ligget i jorda noen år, for å si det på den måten. Skulle hatt et par møtter med botox for å i det hele tatt fantasere om å glatte ut det rynkeinferno du har i fjesen her, Doc. Ja vel. Kan du gape opp for meg, Sebastian? Wow, jeg gaper ikke på hvem som helst, Doc. Men jeg kan gape for deg, Honeybunny. Men da må du bruke to donger ute på hverandre, for jeg vil nødvendig bli smittet av det du har. Wow! Skal du ikke gape deg munnbind av rapeface? Jo da. Oh, thank you, baby Jesus. Vi fann synet av det fjeset ditt. Det har nesten brent seg inn på nettina mi som dataskrift på en LCD-skjerm. Hvor mye skulle du ha ekstra for å ta på munnbind over øynene nå? What? Ikke grin, Doc! Besøk hos tannlegen endte som jeg hadde fryktet på forhånd. Uansett hvor koselig og sympatisk jeg prøvde å være, så ble alt tolket i verste mening. Håper at forskere jobber døgnet rundt for å finne morsmelkserstatning, der man også har tilsatt vanlig folkeskikk, så at sånn som meg en dag kan leve et normalt liv. Shit! So long, ugly fuckfaces and whores all over the world!